Ja, der har du hørt en fin sang fra Merete Trøan. Tonene vil samles til en, og Merete Trøan hun I studio hos meg I dag, og Merete må si velkommen aller først. Og tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme. Ja, Merete Trøan, du jo kjent fra flere sammenhenger. Jeg husker deg både fra Pastell på 80-tallet, så husker jeg fra Visioner I 1992 på Grand Prix. Da satt jeg I salen på Spektrum og var publikum. Og det var faktisk veldig stor opplevelse for meg, for jeg har alltid vært Grand Prix-fan, så nå... Jeg må si jeg ble en liten fan til etter den gangen. Du, det var veldig hyggelig å høre, og da kan jeg jo for så vidt avsløre for deg også, at jeg tror aldri jeg har vært så stupredd I hele mitt liv egentlig, som I 92 da, for den trappa jeg gikk ned på introen der, den var inn I helsike bratt, altså. Ja, det husker jeg, den var veldig bratt og litt sånn svinget til varen vel, så måtte jeg holde tunga inn rett I munnen. Ja, det skal jeg love deg, så hadde jeg gjerne å sko I tillegg, så jeg var kjemperedd. Men det ble jo veldig bra da, du vant jo hele greia og var på, hvor var finalen hen? Ja, vi reste jo ikke veldig langt. Vi var I Malmö I Sør-Sverige. Fantastisk fin by egentlig, så vi hadde jo helt utrolig uke nedi der. Men vi kjente jo veldig på kroppen da, kan du si, den her knivinga som alltid har vært mellom Norge og Sverige. Litt sånn Rosenborg-brand på fotballbanen og Norge-Sverige Grand Prix. Det var alvor, ja, det må jeg si. Ja. Skal vi si at det var gjennombruddet ditt på en måte? På en måte ja, men på en annen side så hadde jeg jo slått gjennom før det egentlig, som du var litt inne på det også med Pastell I 1985, da tok det jo egentlig helt av. Ring, ring, ring. Ja, helt riktig, og jeg har faktisk smokingjakka enda av en eller annen merkelig grunn, så passer ikke den like godt. Og jeg har LP-plata hele meg. Nei, har du? Ja, faktisk, jeg har vært med fra gamle radioen på Gjøvik, der jeg jobbet tidligere, så den står inn I klesskapet mitt. Du, det var veldig hyggelig å høre, du. Så det var du som kjøpte den plata, altså. Jeg som kjøpte den, ja. Du lurte på hvor du var da, men. Der hadde du med søstra di og et par gutter, var det ikke det? Ja, stemmer. Det jo to gutter har vokst opp sammen med. Ja, jeg skjønner. Ja. Men du jo trønderdame, men nå du på Hamar Ottestad. Hvordan havnet du der egentlig? Nei, det var den her kjærligheten da. Var den der jo, ja? Ja, det var det sjø. Jeg skal gjøre lang historie kort da. Vi la jo merke til det. Så jeg bodde jo I Oslo på det tidspunktet. Men akkurat rundt Mjøsa så det jo et himla brekk musikkmiljø. Både innenfor pop, rock, jazz, både klassisk og revy og alt mulig. Og så var det en del allround band rundt I Mjøsa på den tida der, på begge sidene liksom. Og I et band da, fra Hamar som kaller seg After Eight, der var det en særdeles kjekk gitarrist som sammen med på 26. Året. Det såpass, ja, men det ikke dårlig at du finner kjærligheten på, I Mjøsområdet. Trivelig å bo her altså, jeg må si det. Mye fine folk. Jeg skjønner. Vi kan ikke bli veldig nostalgiske her nå, vi prater oss helt bort, men grunnen til at det her jo at du ute med en ny plate. Og... Men før jeg går på plata, det har skjedd mye siden 92. Kan du si litt om å drive opp igjen året fra 92 og frem til I dag? Du har jo sikkert gjort veldig mye annet. Ja, har det. Og ikke bare innenfor musikk heller egentlig, for... Etter Grand Prix så ble det et par TV-engasjement og litt sånne ting, og så ga vi ut en plate på midten av 90-tallet som hette Søtt og Salt, men den leier nok litt under både musikkformatert radio, som man kan få litt allergi mot av og til. Det vi veldig enige. Ja, det vanskelig altså, når det da blir bestemt hvordan det musikalske utseendet til en radiostasjon kan være. Så vi merket jo det veldig godt, at det var vanskelig å komme gjennom nåløyet. Ja, jeg så heldig til å få kjøre veldig uformatert. Jeg kjører mitt eget løp, og det jeg veldig glad for. Ja, ikke noe rart jeg trives her for å se sånn. Koselig å gjøre det, ja. Nei, men formatert radio jo et eget kapittel for seg selv, så den forstår jeg godt. Ja, det det altså. Profilene skal liksom finslipes på en måte, og vi møtte mye stengte dører. Og da fikk jeg litt nok, for å si det kort, så jeg klippet meg og fikk meg arbeid, som vi sier I Trøndelag. Jeg startet I en helt vanlig jobb, jobbet 37,5 over flere år, men kjente jo etter hvert at det var noe som ikke stemte, og det det litt sirkushest, så lukter det sagmugg, vet du. Det noe med deg, ja. Ja, så da brukte jeg noen år på å finne tilbake til gleden egentlig, igjen, med å drive med sang og musikk, og jeg har jo skrevet låter hele tiden, men det har vært en godt bevart hemmelighet da. Det har kommet frem litt på nye plater, kanskje? Ja, det har det. Jeg står for 80% av det som på den.
Ja, ellers så driver de og synger mye begravelser. Det driver de først og fremst nå for tida, har jeg skjønt. Ja, det har blitt et levebrød. For å si det på en annen måte, så lever jeg i, med, for og av musikk. Og mye av det jeg gjør, er å synge i begravelse, ja. Og Da gjør du en veldig viktig jobb og synger i veldig spesielle situasjoner for folk. ja, og det har jeg oppdaga. Kanskje det fineste med det er å se hvor utrolig viktig musikk er i de situasjonene der du er som aller mest sårbar, da. Og du kan si alt bare ved å velge den rette sangen, og det å få være ambassadør for sanger som da er valgt av de pårørende. Og det er viktige sanger for dem, for det speiler personen som har gått bort. Det er ekstremt meningsfylt. Jeg vet hva du snakker om, for jeg mistet begge foreldrene mine i 2017, så jeg hadde solosang i begge begravelser, og det var veldig betydningsfullt for meg. Jeg satte stor pris på det, så jeg skjønner godt at du gjør en viktig jobb der. Tusen takk for det, og jeg er veldig glad for at du sier det. For jeg tror at det egentlig er litt lettere å gå videre etterpå òg. Sjøl om det er fryktelig vondt å ta avskjed, og det har gått ei tid, så kan du tenke tilbake på det vonde tross alt med litt smil igjennom tårene. Det er slik jeg gjør det, faktisk. Men vi må spille litt mer musikk før vi prater mer, og vi skal prate mer om plata og sånn etterpå. Men vi har vært enige med en sang som heter 'Spor i snø', som i hvert fall jeg likte veldig godt. Kan du si noe om den før vi drar i gang med den her? Ja, det var litt artig at du valgte den. For det er den første låta som vi jobba frem i studio. Da Thomas Henriksen, som har skrevet deler av låta her, da, han sa det at 'Merete, jeg har et refreng i hodet som jeg aldri har funnet plassen til.' Men han er fra Tromsø. Jeg beklager alle som hørte at dialekten ikke var riktig. Null problem. Og så spilte han det refrenget der, da. Og da kom jeg opp med en idé til verset. Vi kan vel nesten si det sånn at Thomas og Jarl Ivar, som er andre musikere jeg har jobba med, og jeg, vi fullfører hverandres setninger. Det er såpass, ja. Virkelig sjelevenner, nesten. Ja, jeg tror vi kan si det sånn. Og det var sånn 'Spor i snø' ble til. Så det var litt artig at du valgte akkurat den. Ja, fin sang ifra Merete Trøan. Dette var 'Spor i snø' fra hennes nye album, som heter 'Andante'. Og Merete, du har jo skrevet det meste av sangene her sjøl, og jeg er litt nysgjerrig på tekstene her. Åssen har det kommet fram til dem? Hva er det som inspirerte deg til å skrive altså tekstene her? Skal jeg ta det fra begynnelsen, så må det være at det var én på midten av 90-tallet som ga meg trua på at jeg var i stand til det. Og det var jo Rolf Graf, da, som spilte bass i Lava. Han og jeg ble gode venner, for han produserte den forrige soloplata. Så han dytta meg litt. I at 'jo, dette kan du. Kjør på'. Og etter hvert som jeg begynte å få litt trua på det, så har jeg likt å si at jeg samler på sinnsstemninger, da. Observerer folk og situasjoner rundt meg, og plutselig dukker det gjerne opp ideer. Men mye av det er også sjøl opplevd, faktisk. Du skriver om ting du ser og hører, da, altså rundt omkring i hverdagen. Ja, kanskje ikke den mest politiske plata dere her, riktig ennå, men det er ting jeg føler, egentlig. Og så har jeg jo vært litt sånn, hva jeg skal kalle det, da. Jeg har gitt bort sanger i bryllupsgave til Å ja? Ja. Og noen av tekstene bærer jo litt preg av det, da, kan du si. Om det var en lur ting eller ikke, vet jeg ikke, for flere av dem er jo separert nå. Og såpass, ja. Ja, men sånn kan skje selv den beste, så det er ikke noe du skal ta skyld for det. Nei, jeg håper ikke det var låta som gjorde det. Det tviler jeg sterkt på. Deg. Men hvis vi skal slå sånn sjangermessig, hvordan musikalsk bås vil du sette musikken i? Er det viser, eller hva skal vi kalle det? Ja, det er litt sånn potetplate, egentlig. Litt svevende, ettertenksom visepop, kanskje. Det tror jeg vi kan si. Litt sånn finstemt, kanskje, som sier i Sverige? Ja, litt det. For den har ganske akustisk preg, den denne plata her. Vi har jo brukt strykere, bl.a. både på cello og bratsj og fele. Ståbass. Og det er nesten så når jeg hørte gjennom masteren da, første gangen, så fikk jeg følelsen av at alle sammen satt hjemme i stua mi og spilte live rundt meg. Og den følelsen håper jeg at de som har kjøpt plata, sitter med, da. For det er ganske levende, det her. Og produsenten din, hvem har det vært? Det har vært Thomas og Jarl Ivar. Thomas jobber i studio, og Jarl Ivar driver jo også et eget studio. Så det har vært lett tilgang da, på musikere og produsenter der, i og med at vi har jobba såpass tett sammen, da. Og dette er produsert lokalt rundt Hamar? Nei, faktisk ikke. Jeg måtte reise til Trondheim for at vi skulle få det til. For de bor der. Vært på hjemtrakter, ja? Ja. Kan nok ta jenta ut av byen, men byen flytter aldri ut av jenta. Det er noe med det, ja. Men da er det en trønderproduksjon, da. Ja, det er jo det.
Vi har jo bodd her i Eller jeg har jo bodd her siden jeg var født, men jeg flytta som 18-åring. Ja, Liv var jo opprinnelig fra Jæren. Men det var kjærlighet oppe i Trondheim, da, selvfølgelig. Og sammen med da min kjære Thomas Henriksen, som flytta til Trondheim fra Tromsø pga. ei vanvittig pen korist. Ja, det er innan jobben finner sånne ting, ja. Ja, musikk også. Det fører folk sammen. Det har jeg skjønt, ja. Men hvis du ser litt framover, da, som skjer videre med deg, skal du gjøre noe mer med plata sånn ute på livefronten? Åssen blir det? Har du noen planer om konserter og sånn? Har du tenkt noe på det? Vi har begynt å leke litt med planer om det. Vi hadde jo en slippkonsert på Gregers i slutten av april. Og der hadde vi med oss Øyvind Engen, da, som han het på cello. Og da fikk vi litt smak på det, altså. At det kunne ha vært fryktelig morsomt å gjort noen konserter rundt omkring i høst med strykere og band, da. Det er ikke noen konkrete datoer som foreligger ennå, men planen er at vi gjør noen konserter i løpet av høsten. Vi satser ikke kjempestort, for det er noe med å ikke bruke penger du ikke har. Ja, lage musikk og spille musikk, det koster. Ja, det gjør det, og det har blitt vanskeligere òg å leve av kunsten sin. Jeg håper å si, ikke bare som musiker, men kunstmalere og andre òg. Det er ikke så lett å få stipend, det er nå én ting. Musikk som streames har ikke like store inntekter på. Så skal du prøve å tjene litt penger på det, så må du ut og spille. Men det er ikke gitt at det blir utsolgt på hver konsert heller, ikke sant? Nei, det er klart. Er det noe sted folk kan følge deg på nett og sånn, for å se hva du driver med framover? Har du noe side eller et eller annet sånt, eller? Ja, jeg er på Facebook, da. Jeg har ei artistside på Facebook, så det er bare å søke opp Merete Trøan der, så finner man det. Da kan bare klikke liker for å bli med og følge. Ja, håper det. Så bra. Vi må begynne å avrunde, Merete. Det har vært veldig koselig å ha deg her. Men vi må ta med en sang til slutt. Og aftenbønn, det er fint å avslutte dagen med deg. Syns du ikke det? Det passer fint. Og den er jeg litt glad i, den, da. For den er kort fortalt om sønnen min. Første gangen jeg holdt i han etter at han ble født, så kjenner man jo på morslykke. Men jeg var vettskremt samtidig, for at du har jo ansvar for et lite barn, og hvordan skal det gå med han eller hun? Det tror jeg kanskje er bekymringa som melder seg. Da sendte jeg en liten bønn til Vår Herre om å holde en liten våkende hånd over sønnen min, så det gikk bra med han. Og nå står han konfirmant, og det har gått ganske bra så langt. Det er veldig godt å høre. Men da takker jeg for hyggelig besøk, Merete, og så hører vi på aftenbønn til slutt. Og en annen ting, plata er vel på Spotify, kan også kjøpes fysisk, kan ikke det? Jo, det kan jeg ikke. Det er faktisk bare å sende meg en melding, så kommer den i posten. Så bra. Da får jeg ønske deg all lykke til videre, og takk for at du tok turen til Redalen i dag. Det var ordentlig hyggelig å prate med deg.